morsommere med når det kommer fortellinger. Ja. Men det var modig gjort, for hun laget jo barnehave da, på en måte, med ja. Lytterne. Og husk på, det var et nesten ukjent begrep. Ja, ja, for det jeg har veldig lyst til å spørre om, hva er det første du husker, ditt første, aller første møte med barneradion? Når Nei, det var jo fordi at vi bodde jo på et værelse, Jo og Johan og jeg. Ja. Og Jo satt i senga, og da hørte han på, ja. på Siviltagen. Ja. Til deg kan jeg jo da si at han syntes andakt var mye morsommere, for det var så mye flott musikk. Men jeg mener, tross alt, vi hørte på det. Men det var egentlig var modig. Hun nærmet seg radioen, husk på, det var ukjente begreper nesten for oss alle sammen. Ja, ja. Og fikk dem til å leke. Ja. Og som Vidar sa, jeg snakket med ham på forhånd, vi gjorde jo alt hun sa. Ja. Trampet i gulv og ja. Ja, liksom fulgte med. Ja. Men så ble det litt lenge dette varte de samme tingene, og så ble de lei. Altså, det var, det burde vi ikke ha med. Nei, for der var det ikke historier, der var det sånn slags aktivisering. Nei, det var å være barnehage. Nesten en slags sånn samlingsstund på radio. Ja. Ja. Men ikke fortellinger og eventyr. Ikke samlingsstund, altså. For der sitter du og stiler, men nå ja. Skulle vi bevege oss. Ja, akkurat. Ja. Så det var nesten en slags sånn barnetid. Det var å være i barnehage. Gymnastikk nesten på en måte. Ja, det var å være liksom å ja. Leke sammen med noen. Norges største barnehage. Ja, akkurat. Ja. Og det synes jeg vi skal ha honnør for. Og jeg mener, så kom Ole Brom og Milnes, ikke sant? Ja. Det var jo Torbjørn Egner som gjorde det til sin, og det var flott gjort med Jukan Gjelseth og han. Og så kom Alf og jeg, for at vi ble spurt året etter. Ja. Torbjørn var først. Ja, hvilket år var det? 52. Ja, kan du huske den aller første gangen du gikk opp i radiohuset? Hvilket inntrykk det gjorde på deg? Ja, men det hadde jeg gjort lenge før dette. Du hadde det, ja? Ja, jeg skal godt si første gang jeg var i radiohuset, da var jeg på Studioteatret. Ja. Og da fikk vi forespørsel fra NRK om vi kunne komme opp og liksom prøve oss litt og improvisere da. Ja. Og da lekte Per Gjersø og jeg at jeg var hybelvertinne, og han var student. På radio, altså. På radio. Ja, for det var direkte ja. Det. Ja. Og det var altså han, å kjære flotte, de der to flotte nyhetsguttene, Per Bøhn og han andre, Ja, det var de som var absolutt. Per Bøhn vet jeg hvem er, men. Studio, ja. Ja. Det var det første jeg gjorde. Ja. Men så var jeg jo som skuespiller med mange ganger i høyspill. Før du begynte med barnetimen? Ja, ja. Tatt, ja. Og da begynte jeg selv å skrive høyspill. Du gjorde det, ja? Ja. Så du har skrevet voksenhøyspill? Nei, altså? Nei, dette var for barnetimen. For barnetimen, ja. Men jeg var med voksenteater som skuespiller. Ja. Og så var det faktisk min bror, mens... som fikk forespørsel av Lauritz om han kunne skrive et høyspill for barn. Mm. Og så sa han, jeg har ikke tid, men jeg har en søster som gjør så mye rart. Mm. Akkurat sånn snakket han litt fort. Ja. Og så sa han, du, Lysøster, kan ikke du prøve? For barn, så har jeg aldri gjort noe for barn. Jeg har alltid skrevet for voksne. Ja. Jeg hadde skrevet masse monologer for voksne, ja. Som jeg fremførte selv. Ja. Så det hadde ikke tenkt. Studioteatret, var ikke det litt sånn avantgardistisk eksperimentteater? Jo, det var jo i høy grad. Det var bygget på Stanislavskis da. Ja, ja. Men grunnen til at jeg ble tatt inn der var jo at jeg hadde egen kabaretaften. Åja. Under krigen da, var det sånn huskabaret. Ja. Da var jeg alle mulige forskjellige slags mennesker, og da, du må være med oss, sa de da. Ja. Jeg debuterte jo som 90-åring. Åja, det var den første rollen du hadde. Ja. Ja vel. Satt i rullestol og var pionerkvinne, ja. Ja. Akkurat pioner fra Sovjet, i Sovjet? Nei, det var sånn noe veiligvis lange julemiddagen. Ah, ja. Men det... Og så endte jeg som Alvilde 17 år, da det året studieteatret gikk. Så ja. det krøp seg ned, det var jo helt. Men altså det første du hadde med barneradio å gjøre, det var fordi du ble spurt, at Lauritz Jonsson spurte deg om du ville skrive et hørespill? Ja. Hva heter hørespillet? Ja, men altså det var jo gjennom mens da. Ja. Og det het Lars Puskatt, og det var der de hadde hopprenn hvor reven hadde satt poengsmotoren på skiene sine og juksa sånn. Ja. Ja, jeg begynte på den måten, vet du. Ja. Men det var jo ganske, det ble litt ålreit, en stund. Ja, ja. Og så begynte jeg å skrive andre hørespill. Ja. Men da hadde du enda ikke begynt i barnetim for de minste. Nei, nei, nei. Det var før barnetim for de minste. Ja, det var før. Det var jo mellom 45 og 50. Ja, riktig. Ja.
Men hvilket inntrykk hadde du av barneredaksjonen den gangen? Det kunne vært spennende, for mange av disse her er jo nå blitt, han har sagt, levende legender. Hva slags menneske var det? Jo, men det som var morsomt, det var for eksempel, det fikk jo Ante, jeg har nettopp fortalt, men det har vi tatt bort akkurat. Første gang jeg kom med det manuset til Laudis da, ja. Så var jeg jo så, jeg var jo engstelig for det jeg skulle skrive. Ja. Han skrev med svak blyant på løse kladdark. Ja. Så kom jeg inn på det store kontoret hans, og så snublet jeg et heppe, og så ligger alle arkene utover gulvet. Ja. Og så forsøkte jeg febrisk å plukke seg og forsøke å finne rekkefølgen, ikke sant? Så jeg lå på kne og leste hele skuespillet på Laudis. Og det ble antatt. Ja. Og det morsomme den gangen, det minner liksom litt om fjernsynsbarndom også, men liksom her spilte Laudis Elgen. Han var med selv, sjefen. Ja. Og det var veldig mange forskjellige da, som var med, både medarbeidere der ja, og... Ja. Ja. Men har du inntrykk av at eller, det at du var nervøs, var det fordi det var en veldig høytidelig stemning den gangen i NRK, at det var noe litt stort? Nei, litt, men jeg var jo nervøs bare for å skrive. Du var jeg det, hadde ja. Ingen tro på meg selv, og derfor så ødela jeg med øynene nesten bare, og leste til å begynne med de første ordene. Jeg skrev alt med svak blyant. Mm. Kunne nesten ikke se hva det stod der. Og så fant jo Johan ut at det var ikke så lurt, mannen min, så han fikk kjøpt en gammel brukt kontormaskin i kringkastningen, sånn kjempedrul. Ja. Som jeg da selvfølgelig fikk vondt i skulderen da, for jeg satt der. Jeg hadde jo ikke skrivebord eller noe. Satt sånn, vet du. Ja, ja. Men det var i hvert fall litt tydeligere å lese. Ja. Den gangen, det som kunne vært spennende var hvis du kunne fortelle litt om, jeg går ut fra at det var faglige diskusjoner den gangen også, at det var forskjellige mennesker med forskjellige oppfatninger av hvordan barneradio skulle lages. Jeg er ikke så interessert i personlige motsetninger, men de faglige synes jeg er veldig spennende. Nei, men altså, jeg håper å si, det har jo vært det som har vært marerittet egentlig. Ja. At helt fra børjan av, alle vet hva barn skal ha, unntaget meg. Jeg har ikke peiling. Sier du det? Ja, jeg mener alvorlig. Jeg vet ikke hva barn skal... Jeg sitter ikke og tenker sånn, hva skal barn ha? Jeg gjør sånn som jeg har lyst til å fortelle. Du gjør det, ja. Ikke sant? Men helt fra børjan av, så var det jo veldig motsetninger. Ja. Jeg fikk jo kritikk fordi at for eksempel Ole Alexander lekte i parken. Og så lekte de at de for opp på fjellet. Og der var det troll og trollunger og husker liksom. Det var masse rart. Ja. Og da fikk jeg altså beskjed av en av fagpsykologene at man burde ikke blande drøm og realiteter. Var det en som var ansatt i NRK, eller som var konsulent for dem, eller en fagpsykolog som var... Kan jeg si det deg, eller blir det med på bildet? Hvis du ikke vil ha det med, så kan du godt bare si det. Og så grudda skatt. Og sier du det, ja. Så, at jeg måtte ikke blande drøm og virkelighet, og det er jo det jeg har gjort hele mitt liv. Ja. Og hvis jeg ikke skulle få lov til det, hadde jeg ikke blitt forfattet i det hele tatt. Så du, det synes jeg... Det var en sort. Ja. Så var det jo altså, at jeg dumpet jo midt opp i den verste språkstiden. Ja. Den gangen var samnorsken på det høyeste. Mm. Jeg fikk så mange fiender. Mm. For jeg sa, det er greit, jeg respekterer alle dialekter, jeg respekterer nynorsk, men den lapskausen er samnorsk, den respekterer jeg ikke. Nei. Og det har jeg aldri gjort. Nei. Nei. Og det var, du må tro, det var ikke lett mm. å være helt ny, usikker forfatter og møte den iskalle veggen. Mm. Jeg satt til slutt og lurte på om det het telefonen. Ja. Jeg var ikke sikker. Nei. Var det folk i barneavdelingen, eller var det folk høyere opp i NRK-systemet? Nei, men jeg mener det var hele systemet. Hele systemet. Og det var utover landet. Ja. Og jeg fikk jo ikke noe stipendium av mange skoler for sånne lærere som var ihuga på skolen. Og så, du vil ikke ha noe med å gjøre. Nei. Og det har jeg faktisk holdt utenom helt ennå. Mm. Mm. For alle de andre intervjuene. Men jeg kom på det nå når du går så grunnig tilbaks. Ja. Men ja, fordi det jeg tenker på er... I alle fall den tiden jeg har vært i barneavdelingen, så har det vært veldig sterke motsetninger. Det har vært forskjellige oppfatninger av hva som er det riktige. Men Laurits, var han en nyskaper, eller var han en mer tradisjonell person, sånn nei, faglig? Jeg synes at hvis jeg skal være helt rettferdig overfor ham, så var han på mange måter en nyskaper. Ja. Det var jo han som fikk i gang koret i kringkastningen, jeg husker ikke hva det var, jentekor eller hva det var, og han fikk frem maleklubben sammen med Torbjørn Egner, men jeg mener han var jo veldig åpen for ting, ja. Det var jo han som egentlig fikk dratt det videre sånn, ja. Så, men det er klart at jeg synes han var så flott her, for jeg kom da med mine hørespillmanuskripter, dette var helt å begynne ja.
Og da husker jeg, det var en gang han sa en setning, dette ville ikke Ibsen gjort, og det synes jeg var så flott. Ja, men jeg synes det var helt flott da, ja, å få den dimensjonen på det. Ja. Men var han han var vel ganske konservativ politisk, og han var vel en del av Oxford-bevegelsen og sånn? Ja, alt det der. Ja. Men jeg mener, jeg synes jo egentlig, jeg tenker tilbake, at jeg har alltid gjort sånn at jeg har lest manuskriptet høyt, for at jeg skriver fremdeles og leser det både på maskin og med hånden. Ja. Og han satt og der hørte på. Ja. Så det synes jeg var en koselig tid. Ja. Så kan du si, så kom Barnetim for det minste. Til å begynne med leste jeg vel for han litt da også. Mm. Men så hadde jo han så mye å gjøre, og jeg liksom synes jeg kunne greie meg selv. Ja. Og så oppdaget jeg jo altså at efter de første Barnetim-opptakene, at det å ha henne i studio fra kontoret var jo bare forferdelig. Ja. Så jeg sa vi helst var alene, og teknikeren og jeg var alene i 15 år. Sier du det, ja. Ja, men da hadde jeg vel gjort såpass mange, ja, sånn litt sterke saker da, at de fant ut at det var lurt at noen visste om hva jeg drev. Ja, men hva slags sterke saker da? Nei, jeg hadde jo vært gjennom litt forskjellige sånn, litt liten, og jeg hadde vært skrevet så mye om, at jeg hadde fortalt at det var moren som fikk bedre. Ja, det er alt det der, ja. Og så kom Aurora, ja. Og da faktisk ble det jo storm igjen, pusser nok. Mm. Fordi at pappaen stelte hjemme. Jeg forstyrret jo hele samfunnsordenen. Ja. Hvordan var ledelsen i barneavdelingen når du fikk de stormkastene der utenfra? Stod de på din side, eller tok de også hensyn til kritikken og ble engstelige? Eller? Ja, jeg vet ikke hvor mye jeg skal... Det er liksom ikke lov å snakke for mye om interne forhold. Du er jo ikke i NRK lenger, så nei, men altså, jeg har pålegg fra sjefen min om å lage åpen og fri journalistikk, ja, for å si det sånn. Så nei, men altså, det var nok verst det med bitt liten, og du vet at vi skal ikke dømme dem fordi at de var jo oppdratt sånn. Ja. De som er litt eldre har oppdratt til at sånt skulle man ikke si til barn. Nei. Så jeg mener det er godt nok nå å gjøre litt narr av dem som, du var jo sjefen, øverste sjefen, det har jeg jo sagt i VG, det ble sagt noe i VG, for jeg sa det ikke, men de sa det har vi fått fra andre kilder. Ja. Som de bare gikk helt av, det var helt forferdelig. Ja. Men altså, de mente at jeg hadde såret dem, såret det norske folk. Og det var også sjefer i NRK som mente det, altså? Ja. Ja. Men hadde du noen støttespillere? Hadde du noen andre i redaksjonen som... Nei, jeg, ikke da. Tenk på sånn som Alf Prøysen, ville jeg tro var en som ville være litt åpnere enn, eller? Jo, men han var jo den beste vennen jeg har hatt noen gang, men selv han var nok litt forskrekket. Han var det, ja? Han var litt forskrekket over hva jeg hadde gjort. Men det gikk noe fort over. Men jeg tror det som reddet meg, det var jo nettopp Alf som hadde showet Store Studio, og jeg fikk fremføre den barnetur for de voksne. Ja. Du gjorde det, ja. Det er akkurat det samme for, som du hadde gitt til barna og ga det til de voksne for at de skulle vise. Ja, jeg mener jo parodisk. Og parodisk? Ja. Åja. En gutt som fikk 5 forskjellige forklaringer på hvordan et barn kom. Og så til slutt så får den riktig en liten gutt, og så sier han, tenk om det kunne vært så enkelt. Ja. Og det fikk jeg også fremføre på sånn julefest i Kringkastinger. Ja. Og da satt også Fostervold der. Ja. Og så hadde jeg en annen til Bors. Han satt oss ved siden av meg, og så ble jeg liksom åpen og si, var det noen av dere som hørte at jeg fortalte om Ole Alexander? Så sier de, ja, det er leit, se, for alt det jeg sa den gangen var galt. Ja, så sier de ved siden av meg, var foto. Men så fortsatte jeg, og så endte det med at han lå. Det er den største seieren jeg har. Ja. Etter det var det på en måte ballongen, stukket hull på ballongen, og da var det ikke det store. Da folk begynte å le, vet du, så gikk det over, altså. Ja, men den barntimen hadde jo sendt 200 ganger da, etterpå. Ja, nei, for det er jo kontrasten til nå, da, hvor, hvis vi skal snakke litt om barntimen nå er det på en måte alt lov. Og vi har jo et stort problem med at fjernsynet har sugd til seg oppmerksomheten, og... Altså, jeg er veldig usikker. Jeg har jo arbeidet i barneavdeling selv. Jeg er veldig usikker på om det er noen vits i å lage radio for barn lenger. Lyttetallene har gått jamt nedover, og det er så mye annet som... Hva tror du om det? Ja, nei, jeg tror det er vitsig. Ja, hvorfor? Fordi at nå reiser jeg ganske mye rundt i landet. Ja.
For eksempel nå har jeg hatt Knerten som reprise. Det har vel gått et par år. Ja. Fryktelig mange som hører på. Som hører, som ikke leser, men som hører på. Nei, de hører på radio. Ja. Så du vet at det er mange radio. Men altså, det som er det beklagelige, ja. Det er jo at Norsk Rikskringkasting har skiftet kanal på Barnetim for det minste, skiftet klokkeslett, reprisetiden er skiftet 4-5 ganger. Ja. Og det er det verste de kan gjøre mot et program. Mm. For barn og gamle, de må vite noe som er trygt og sikkert. Ja. Så når altså de setter opp reprise klokken 7 om kvelden på dagsrevytid, ja. Så tror jeg at de mener at alle folk har villaer med en liten koselig kjellerstue for barna som kanskje kan sitte der alene og høre barntimen, ja. Skal de voksne sitte i de store stuerne og se på fjernsyn. Mm. Det har jeg vært rasende for. Ja. Det må jeg si, for at de gjør alt for å egentlig, de har ikke spurt, jeg skal altså ikke snakke stygt om avdelingen, for det er ikke deres skyld. Nei. Dette er det aller øverste skiktet som bestemmer programposten. Ja. Men barneavdelingen nå, kjempekoselig, ja. Flotte mennesker å samarbeide med, ikke ja. Noe vanskelig. Nei. Du sa i starten noe som jeg ble litt overrasket over, at du hadde hatt troll og fantasi og også skremmende eventyr, for det jeg forbinder med eventyrene dine, det er jo at det er snille mennesker. Altså, det, var, det var ikke noe skremmende eventyr. Nei. Nei, fordi... Det var ikke noe skremmende. Nei. Men det var altså ganske sterkt, da, for da, ja. Altså, i historien som de lekte, ja. Så fikk de ikke lov til å gå fra trollungene, for de ville så gjerne ha dem der. Ja, ja. Sånn, og det var svært, det var så svært at de kunne henge armene på henne, husker. Ja. Men det var ikke sånn uhyggelig, men jeg er jo glad i eventyr selv, ja. Barn har jo, altså mitt inntrykk, det lurer jeg på hva du synes om mange barn har sans for det makabre, og folkeeventyrene er jo også ganske makabre, hvor de spretter opp magen på troll, og det at du ikke skriver uhyggelige historier om monstre, er det rett og slett fordi det ikke er naturlig for deg, eller er det et valg du gjør fordi du vil skåne barna? Altså, jeg håper å si at jeg er veldig splittet da, for det er jo skrikkelig. Jeg ble jo veldig glad i eventyr når jeg var barn, ja. Men jeg ble mest glad i dem da jeg hadde kunnet lese selv. Ja. Det synes jeg var morsomst, og da ja. Valgte jeg da. Mm. Og hvis det var noe fryktelig skummelt, så lukket jeg under jo litt sånn. Ja. Men jeg mener, ja. Jeg er helt enig med at noen barn trenger faktisk sterke saker. Ja. Men jeg har alltid tatt litt hensyn til at jeg har visst at det har sittet en liten pustel for seg selv og hørt på radio. Ja. Og så tenkte jeg at det å skremme og lage dramatikk er ingen vanskelighet. Nei. Nei, det er ikke noe vanskelig. Men å lage dramatikk på menneskelige ting, sånn som ungene virkelig lever seg inn i, det er vanskelig og det er spennende. Ja. Og jeg har jo fått så mange oppringninger fra foreldre som har sagt, du må være så snill og si hvordan det går, for gutten min får ikke sove før han vet det. Nei. Fra dag til dag. Ja. Det er dramatikk for små. Hva mener du da for eksempel om en forfatter som Roald Dahl, som fyller bøkene sine med avskyelige og uhyggelige? Ja, nei, men du, altså jeg hadde jo stor glede av barnet helt for den der... den der jenta som er så klok. Mathilde. Ja. Sist påske leste den yngste sønnen min for meg og barna. Ja. Den, og vi synes det var så spennende mye barnet. Ja. Det er fryktelig flott gjort. Ja. Jeg har ikke lest alle hans. Nei. Men jeg mener, det er jo et valg, og det synes jeg er så fint, at nå har vi en bredde i barnelitteraturen, hvor de kan få lov å velge. Mm. Og noen tåler mye mer enn andre. Ja. Så du mener ikke at det bør være generelt forbudt å lage historier om monstre og troll? Takk for dra forbud i det hele tatt, nei, ja. Nei. Og jeg sier det nettopp det, at man skal få lov å velge, men man skal ikke dytte på dem. Nei. Og du kan tenke deg, altså som jeg sier, små barn som har sittet alene foran radio, jeg har tatt litt hensyn til det. Mm. Men det har ikke vært noe fristet heller, egentlig. Nei. Det jeg også tenker på med bøkene og fortellingen dine, er at de handler ofte om mennesker som er litt på siden, litt på kanten, som er litt utenfor samfunnet på en eller annen måte, men som blir trukket med. Altså, det slutter godt. Slutter godt, og jeg har løst problemer. Ja. Og det fikk jeg fryktelig kjeft for, ikke minst i 70-årene da. Du gjorde det, ja. Det var jo det verste jeg kunne gjort, altså. Jeg skulle sant. Egentlig hadde de bedt om at de hadde sendt alt til helvete, at det aldri var en lysning å være menneske. Nei. Og det, jeg husker en kritikk om Aurora, som da har veldig forståelsesfulle foreldre.
Ja. Det var jo pappa, det er jo utrolig. Han er kjempefin, men han er sånn overfor alle mennesker. Ja. Men hun har jo sin vanskelige situasjon med å være den situasjonen hun er i. Mm. Hun må jo simpelthen late som pappaen også går på arbeid noen ganger, liksom. Mm. Ja. Men da var det jeg som skrev, hva tror du et barn vil si, som kanskje pleier å få vaskefilla i fjesen når målen er sint på henne? Så sa jeg, det kan jeg godt fortelle deg, for hun skriver til meg. Mm. Det gjør det nemlig. Mm. Og forteller, og så, de synes det er så deilig at det ikke går sånn i bøkene, ja. Og at de skal forsøke å ha det sånn når de blir voksne. Ja, akkurat. Så, ja. Så du tror at barna vil ha gode forbilder? Altså, jeg tror ikke noe på at et barn som er ulykkelig skal få seg en pøs med ulykke i hodet til. Nei, de vil heller ha en bok som kan vise dem en vei ut av det. Ja, ja. Jeg tror ikke noe på det. Nei. Men jeg mener, både Guro, det har jeg jo nettopp lest om igjen nå før jeg leser den inn på kassett, det er jo kjempedramatisk, første boken og andre. Hun er jo helt, hun har mistet faren sin alene i byen. Alt er nytt og skremmende. Moren får ikke jobb på grunn av henne. Mm. Så hun skal forsøke å gjøre seg usynlig til slutt. Mm. Så ikke hun er i veien på moren sin. Det er kjempestert. Men det er bare at jeg tror ikke voksne folk leser skikkelig. Mm. Ungene gjør det. Mm. De identifiserer seg i den grad, og foreldrene. Mm. Mm. Og mange voksne har kommet bort til meg og sagt at jeg lever meg så inn i det du forteller at jeg blir helt med. Mm. Men det synes jeg er mye viktigere. Mm. Det er jeg enig. Det er ingen sak å skremme. Psst. Nei, det er jo ikke det. Det har du rett i. Det er lettere å lage underholdning på den måten. Ja. Skal si, jeg må bare kikke litt på lista mi her, for skal vi se... Men det, altså, hvis jeg skal prøve å oppsummere det, så sa du at du skriver det du har lyst til, men samtidig så har du en hensikt. Altså, du vil oppdra med det du skriver. Nei. Du vil ikke det? Nei, men du vil, jeg har aldri tenkt. Du vil ikke oppdra. Jeg har aldri tenkt at jeg skal oppdra eller opplyse noe som helst. Men det jeg har tenkt er få ut av det, ja. Alt det du går og tenker på. Ja. Og det ser kanskje lett ut, og alle tror at jeg arbeider som en vinn. Ja. Det som er sannheten er at jeg er jo jeg er så ned for 3-4 måneder før jeg får til et ord. Mm. Og jeg tenker, jeg vil ikke unne min verste uvenn å ha det sånn. Nei. Men du kan si at hvis jeg først på en måte har kommet meg inn i stoffet, så gir jeg blaffen i alt. Mm. For da er jeg der, og da er det veldig moro. Ja. Det er spennende. Og da liksom er det noe som akkurat som drar meg våre. Er det da sånn at det på en måte lever sitt eget liv, at det er bare du som må følge med på det som og skjer? Og at hvis jeg da skriver noe på tvers av det, så lugger det så grusomt at jeg må bare holde opp. Ja, så du kan ikke ha noen, han har sagt, overjeg eller sånne edle hensikter på toppen? Du er midt inne i det. Nei. Propaganda er det verste jeg vet, og hvis jeg var det, så ville jeg ikke være forfatter. Nei. Nei, det har ikke mer å gjøre. Men jeg har fått ut av meg en hel del tanker, og det er lov. Men hvis det skulle skje noe grusomt i den verdenen som du da er inne i, ville du da skrevet det, eller ville du satt lokk på deg selv og sagt at det ville jeg ikke Nei, ha med? Nei, det ville jeg ikke satt noe lokk på. Nei. Men altså, jeg sier, det er nok preget da at jeg opprinnelig skriver for små barn. Ja. Men resultatet er jo at alle hører på. Det er jo litt morsomt. Ja. Men altså, det er nok, hva er det jeg skulle si nå? Jo, at små barn, de har det litt sånn som meg. Der har jeg beholdt noe. Ja. En vanlig dag. Du kommer ut på trappen. Du opplever 100 ting bare ned fra trappen og ned til fortøv, for det er så spennende. Ja. Det er så mye som hender hele tiden. Mm. Barn opplever veldig sterkt. De trenger ikke noe sånn tyv og mordre og sånn for at det skal være spennende. Mm. Det er spennende å være et menneske. Ja. Men når de får så mange tyver og mordere, hva gjør det med barna? Det er altså, noe som kunne vært spennende å høre hva du mener om dataspill. Så mange barn som bruker tid på dataspill. Ja, og jeg er veldig tilbakestående der altså. Ja, så du har ikke noen sterk mening. Fordi jeg har jo barnbarn, og jeg har jo sett noen som holder på med det, men det jeg beundrer dem for, at de kan greie å gjøre ting så fort med alle disse knottene. Ja. Ja. Men jeg håper å si det er med det som er alt annet. Bare det ikke blir enerådende. Ja. Så tror jeg at, du ser jo, altså når de setter opp konkurranser for femteklassinger, og de forutsetter at alle de kan data. Mm. De skal sitte og gjette på datating og trykke på riktige knapper. Mm. Da må jo ikke vi si at det er ikke lov. Mm.
forhånd. Skolene skal jo ha det alle sammen. Ja. Men du kan si at noen bruker vel dataskjermen til å utvide sine kunnskaper, og andre bruker det utelukkende å spille spill. Ja. Men jeg håper jo at det er en epoke som går over for dem, at de ikke blir sittende oppi det. Ja. Har du fått noe inntrykk av når du ser de spillene, hva de går ut på? For det er jo eventyrverdener og fantasiverdener det også. Ja, og det er masse vold. Ja, det er det. Hva er din første reaksjon når du ser de verdenene? Liker du det, eller liker du det ikke, eller har du noe forhold til det? Ja, men jeg håper det er omtrent som ser på barnetv ut fra utlandet. Ja. For det er jo akkurat det samme. Ja. Det er jo bare vold, og det som forundrer meg stadig. Små barn, fine ører. De skal bombarderes med lyder. Og de skal, altså når du... Musikk. De skal ikke... Det skal nesten ikke være en melodi, det skal bang, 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 bang. Ja. Sånn hele tiden. Ja. Og det må jo bli en veldig rar opplevelse for dem. Ja, for det... De som strutter av fine sanser og... Ja. Men det kan ikke jeg gjøre noe med. Nei, men du kan ha meninger om det. Det er veldig interessant, fordi det er jo to tendenser. Den ene går ut på at man skal lage hørespill-lignende fortellinger, hvor det hele tiden skal skje noe i lyden, og hvor det... Hele tiden musikk er tilpasset tale, lydeffekter, ikke sant? Det er et veldig tette lydbilde. Så har du den hvor det er en som sitter og forteller i studio, og hvor lydene kanskje kommer imellom. Jeg håper å si det er jo derfor jeg er så glad så lenge barnetimen for det minste får lov til å leve, ja. At et sted kan de høre en fortelling, ja. Uten å bli bombardert. Ja. Så du mener at det helst bør være en fortelling bare med en stemme? Nei, men jeg har jo hele tiden brukt masse klassisk musikk. Ja, men det har vært mellom. Ja, du har ikke brukt det inne i under. Nei. Og det mener du er best å unngå den blandingen? Ja, altså hvis det skal legges musikk under, så må det gjøres utrolig fint da. Ja. Det er klart. Mm. At det er fint å lese den og nydelig musikk og sånn, hvis det er noe som er riktig å gjøre det. Men altså, det der at, og det er jo ikke bare for barn. Det er jo i alle for voksne også. Det er så livende redd for at det ikke skal komme en liten trudelutt innimellom hele tiden. Ja. Så må for all del ikke tro at det er et langt verbalprogram. Mm. Nei, her skal det være. Ja. og de er jo så redde for det at... Ja, det er noe jeg har fått fra de private radiostasjonene. Jeg vet ikke om... Altså, vi har jo P2 som holder tilbake litt med det der, men de har jo da også lyttertall deretter. Men det må jeg jo si at de gjør. Ja. Jeg synes jo det, at de greier å ha stoff hvor du kan sitte og høre på en diskusjon eller et konseri eller hva som helst, uten at det skal liksom stykkes opp. Mm. Jeg synes de er veldig flinke mange ganger. Ja. Altså, barneradio, den gangen da du laget, ja, du lager jo fortsatt barnetim for de minste, men den gangen da du begynte på 50- og 60-tallet, da var jo det, ja, nær sagt, det ene rådene, det var det alle hørte på. Ja. Men nå tror du det er en fare for at hvis barneradion fortsetter, at man må senke kvalitetskravene fordi det ikke er noen status å skrive for barneradio lenger, at det er bare noe... Nei, men jeg håper ikke at det er sånn som du sier det, for at, nei, det... Men at de... Altså, jeg har inntrykk at de er litt redde for å ikke være moderne nok, ja. Noen ganger. Ja. Men stort sett så... Men altså, det gjelder vel både... Men jeg hører ikke så mye. Jeg hører ikke så mye. Jeg har ikke tid til å høre på så mye. Nei, så du har ikke sterke meninger om de seriene som går nå? Nei, jeg har ikke det, for jeg tenker at du... Jeg lever jo i denne verden, og det er jo mine bøker preget av at jeg lever i denne verden. Ja. Hvis du ser på liksom forholdene, så er det helt sikkert at jeg har... I løpet av de 40 årene forandret temaer, og det er det andre samfunnet jeg skildrer til slutt enn jeg har gjort til å begynne med. Ja. Den første med Ole Alexander var det utenkelig at moren skulle gå til arbeid. Mm. Men det var ikke engang en tanke. Nei. Den første som gjorde det hos meg, de 8 ungene kunne ikke, for hun hadde jo så mange unger. Mm. Men hun ble jo flertist til slutt da. Mm. Ja. Men den første som gikk ut i arbeidslivet var moren til lillebror, med knerten, vet du. Og det han opplevde var å stå utenfor butikken og vente til det ble formiddagsmat, og det var ganske tøft for en liten gutt. Mm. Ja. Og ikke minst den gangen moren ble syk, og han måtte være med Philip på skolen helt uforberedt, og stå ute på skolegården
til Philip skulle komme ut igjen med et stykke brød til. Mm. Og til slutt så frøs han så fælt så han kom seg inn på skolen og så gikk han og luktet på alle jakkene, og så fant han der hvor Philip var, og så satt han under den jakken og, mm. og varmet seg. Mm. Du vet at, men altså, men hun gikk tilbake igjen. Det ble for sterkt. Mm. Hun gikk ut av yrket igjen, og det var da hun tok artium på brevskole. Mm. Som alle ringte til meg og sa, så flott det går an. Mm. Det skal vi gjøre også. Ja. Det som jeg også har tenkt på med den epoken der, hvor det var, det må jo da, sånn som jeg har skjønt, det har vært to fløyer da, de som var veldig tradisjonelle, ja. og du, og kanskje noen få andre, jeg vet ikke om det var noen andre, som prøvde å få nye forandringene i samfunnet inn i fortellingene. Altså, du gjorde vel, ja. Nei, men jeg kan jo, altså, jeg sa i går på fjernsynet, hvis jeg kom med, at Berit Brennene var vel den første som egentlig tok seg litt av små barn ut i verden og adopterer, og ja. Altså, hadde i alle fall noe med seg. Ja. Jeg husker ikke om han var fra Korea, eller, ja. Ja. Men du kan si at for eksempel Alf, mm. han behøvde ikke være forut liksom hele tiden for hva som skulle hende. Det var jo helt flott at han kom med sin barndom, ja. Som liksom blomstret hele tiden, men han fant jo alltid på med noe nytt. Men han hadde grunnen sin der. Ja. Ja. Men i de småstubbene i Arbeiderbladet så hadde han jo mange sånn litt mer aktuelle ting. Mm, mm. Og alltid sånn med liten til slutt. Ja. Ja. Så jeg mener, han var jo dikter. Ja. Og med visene, jeg mener, han er så svær, så han er overhovedet ikke sammenlignet med det. Og Torbjørn hadde jo sin måte, og var jo fantastisk alvorlig det han gjorde, perfeksjonist, og hvis det var noe som ikke klaffet, så ble han jo simpelthen syk av fortvilelse. Torbjørn Egner? Ja, han var jo, det måtte bli akkurat sånn, og det var veldig morig, jeg var jo med han. Noen ganger i studio, for at til å begynne med, så enda jeg ikke kunne synge, så var jeg med sang. Ja, det var moro. Jeg synes det var moro å se på at alle arbeidet alvorlig, liksom. Ja. Ordentlig. Ja. For at det var jo en ting jeg hatet da, hvis noen sa, det holder det. Ja. Det er sånn. Mm. Ja. Blant de som sto for det. Ja. Det søren mer om du gjorde. Ja. Det skal være ordentlig. Det skal være så godt som det kan få blitt. Mm. Mm. Og den innstillingen har jo veldig mange, både når det gjelder voksne og barn. Ja. Men har du inntrykk av at du sa at du likte best å arbeide alene i studio, men var det ikke da litt vanskelig å få en følelse med om det holdt eller ikke, for å si det sånn? Jo, jeg hadde teknikere. Så de var så skjønne. Ja. Ja, de takket jeg i går, fremstiden. Det sier jeg. Fordi at, altså, jo, for at de var så skjønne, vet du. Ja. Og jeg husker da Ole Alexander var slutt, og jeg sa dette var liksom så grå teknikker. Så du brukte teknikerne som produsenter da? Altså? Jeg brukte dem som, og de var veldig flinke til å følge meg. Altså. Ja. Mm. Men så kan du si, så ble det jo liksom mye tøys med Aurora, at jeg fikk så mye kritikk og sånn. Og så kom Else Dittelsen. Mm. Og hun var en drøm å ha i studio. Mm. For det første så var hun verdens beste publikum. Og lo, vi fikk jo latterkrampe sammen mange ganger når noe var morsomt. Mm. Samtidig var hun veldig flink til å si, der var det noe som ikke var så bra. Ja. Eller det uttrykket, tenk litt. Og uten at det gjorde vondt. Mm. Uten at du liksom mistet motet. Ja. Bare flott. Ja. Hun var helt utrolig fin. Mm. Og så ivrig. Mm. Jeg satt jo i gang med svære orkester, og hun var jo på, overalt. Ja. Fikset og ordnet, og skoleorkester og alt som var. Ja, for dere er samme. Altså, jeg mener, jeg har så mye å si hvem som er der. Ja. Og at den ikke sitter som en sånn overkikador, men som er med. Ja. Ja. Så tidligere hadde det vært mer av den kikador-typen, for å si det sånn. Ja, altså, det første jeg opplevde var en som sa, åh, så sliten jeg har vært i studiet. Åh, ja, sånn, ja. Uff, faen. Så jeg satt og haglet angst, ikke sant? Ja. Jeg var så redd at jeg kunne nesten ikke puste. Nei. Og da orker du ikke, altså, likegyldig, da orker du ikke. Det er noe annet jeg har tenkt på, for jeg har også vært tekniker for deg. Jeg vet ikke om du husker meg, men... Jeg husker ansiktet ditt. Ja, nei, fordi da var det vel Else Dittlefsen, tror jeg, som var produsent. Ja, vel. Og da husker jeg, tenkte at du virket som du var nervøs. Tenkte jeg, så merkelig. Ja. En levende legende, og jeg mener Nestor, og så sitter du her nervøs. Ja, jeg var vetskremt.
Og så du kan tenke deg, når du har arbeidet mange måneder, ja. Svært det der med 5 ganger 20 minutter, det er langt, skjønner du. Ja. Og du har liksom lagt alt du kan, og så kom du helt utslipp til studio, ja. Og har sittet siste datten og fått det ferdig. Og så tenker du, og nå skal du ødelegge alt for at du er nervøs. Ja. Ikke sant? Ja. Stemmen, hes, sånn som du får av nerver. Mm. Så nervøsiteten din går kanskje ikke så mye på de menneskene som er der, men det går på, kan jeg prestere det som er i forhold til fortellingen? Det, overhovedet ikke, det er bare fortellingen av deg. Ja. Det er det. Ja. Men jeg mener, jeg tror jeg aldri blir bra av det der. Nå var jeg på Maiøven for 14 dager siden. Jeg var jo syk hele dagen. Det er ikke bare at jeg er nervøs, jeg får jo vondt. Ja. Og jeg skulle tross alt denne gangen bare fortelle en fortelling, ellers så pleier jeg å ha en time ja. På scenen. Mm. Men enda var jeg helt fra meg, altså, men det går ikke over. Etterpå er jeg et lykkelig menneske da. Ja, ja. Da lette jeg opp. Ja. Men det er ikke menneskene du er nervøs for, men det er for om fortellingen din når fram. Ja, eller, jeg sier det som er spennende, når man står foran mange mennesker, ja. Det er om du er i kontakt med deg selv. Ja. Fordi at hvis du står der og snakker, og liksom et menneske der borte som står og snakker, og her står du. Ja. Og den der grusomme følelsen at du ikke er inne i det du gjør. Ja. Og det kan være for eksempel hvis du er hes, eller er redd for å hoste. Altså sånne utenforliggende ting som kan ødelegge, og så kommer du ut av konsentrasjonen. Mm. Ja. Det er det verste. Ja. Men hvis du har ordentlig kontroll, og er godvenner med deg selv, jeg kan ikke si det på noe, så er du utrolig moro. Ja. Og da er det ingenting som gjør noen ting. Mm. Ja. Men det er akkurat så forskjellig. Ja. Og det kan du ikke. Og det er mange som sier til meg, du er vel ikke nervøs som har gjort dette så mange ganger? Men så jeg vet jo ikke hvordan det går i dag. Nei. Det kan man ikke vite det. Nei. Og hvis det da går bra, så er det deg. Mm. Og hvis det går dårlig, så er du ned for 3 uker. Ja, det er et stort sjansespill. Ja, det er det. Ja, det er et utsagn som jeg kunne hatt lyst til å konfrontere deg med. Det ble sagt på et redaksjonsmøte av en veldig høyt opp i radioledelsen, da, at vi gjør ingenting med barneradioen før vi har tatt Anne-Kat. Vestli med på råd. Hva tenker du når du hører det? Det kan ikke jeg forstå at du noen gang har gjort. Det er ærlig talt. Ja. Det er en helt ny situasjon. Det eneste jeg har vært innkalt til, det var da de la om morgenprogrammet fra 8:30 til 9:30. Ja. Og at de foran barnetimen minste skulle ha 10 minutter. Sånn nå de kaller Radio Orange. Ja. Og det var den eneste gang jeg har vært på et sånt møte, og jeg var uenig i det meste, og det sa jeg fra. Ja. Og jeg ble også spurt om jeg da ville skrive noe morsomt før barntimen, og jeg sa nei. Mm. Så jeg, det ville ikke jeg. Nei. Den eneste gang jeg har vært innkalt til noe som helst slags råd, ja. De hørte det heller ikke på det. Nei, for du var en motstander av å flytte sendetida til 9:30. Ja, klart det var. Ja. Begrunnelsen var jo at barnehagene var blitt spurt, og at de mente at... Ja, da, det gjorde de nok, men du kan tenke deg forskjellen. Ja. På å sitte i ro og fred alene, og jeg er kanskje sammen med en voksen og hører barntimen, eller sitte med masse mennesker. Tror du noe på at barntimen kan bli brukt i barnehagen? Jeg skal jo ikke si nei, for det kan, jeg tror nok de har fått noen tilbakemeldinger på hvor de har gjort det. Men jeg tror det er uhyre sjelden. Ja. Ganske enkelt. Ja. Ja, det tror jeg. Så det er riktig. Jeg har snakket med forferdelig mange mødre som har sagt at vi greide å få med oss den før vi gikk. Ja. Før. En rolig god stund før vi gikk. Så den burde kanskje egentlig vært enda tidligere, hvis det skulle være helt ideelt. Ja, men det er jo riktig nå at så mange barn går i barnehagen. Ja. Men nettopp derfor skulle du ha reprisetid som kunne passe dem. Mm. Før hadde du jo det da de kom hjem fra barnehagen. Når synes du reprisetida skulle være? Sånn, ja, den skulle være 5-tiden eller noe sånt nå. Da alle var kommet hjem igjen og... Mm. At de kunne roe seg litt. Ja. Mm. Men
det er jo ikke noe å gjøre ved. Vi får jo bare være glad da, så lenge vi får lov å eksistere. Mm. Ja, der summerte du det ganske fint opp. Vi får være glad så lenge vi får lov å eksistere. For ja. Det er ganske uttrykt, hele greia. Ja. Jeg tror ikke publikum har noe imot dem. Nei. Men jeg er veldig redd for disse her som ordner opp. Mm. Den neste serien du skal lage for barnetimen for de minste, når er det den skal sendes? Er det til høsten, eller? Du, nå må du slå av både apparat og allting. Ja. Fordi at... Sånn, ja. Nettopp fordi at jeg, altså, jeg fikk jo et forferdelig stempel da til å begynne med dette, at jeg liksom var riksmål. Ja. Men jeg har jo alltid bodd mange steder. Ja. Jeg har alltid hatt en dialekt, og et som jeg hadde, for mor og far snakket sånn som jeg gjør nå. Ja. Ikke sant? Men det jeg synes er så flott med barnetimen for det minste, er at det har altså vært dialekter fra absolutt alle steder i landet. Mm. Og det er jo en fantastisk mulighet, for vi, det er jo ikke alle som er så heldige som meg at jeg kan reise inn rundt i Norge. Mm. Ja. Og at de får høre det, at de får det inn i øret, folk som snakker annerledes, og sin dialekt, det synes jeg er kjempefint. Ja, ja. Ja. Og det, ikke minst derfor skulle jeg ønske at foreldrene fremdeles var helt sikre på at ungene deres skulle høre på barntimen. Ja. Få alle disse inntrykkene gratis inn i øret. Jeg ser jo, de lider jo så skrekkelig, disse ungdomsskolene, som skal skrive nynorsk. For de er helt fremmede for alt som ikke er akkurat det de er vant til. Mm, mm. Og jeg mener jo flere inntrykk, jo bedre. Ja. Så dialekt, men ikke samnorsk, for å si det sånn. Ikke samnorsk, nei. Men gjerne nynorsk. Ja. Tenk på hva vi har av nynorsk. Ja. Litteratur og lyrikk. Mm. Synes jeg. Og så skal jeg si det en ting til. Jeg synes at i stedet for at vi i landet skal ha to stiler, de kunne velge en, men... Det skulle ikke bety at de ikke for eksempel skulle ha nynorskundervisning, men at den skulle foregå sånn at gode opplesere kom hver dag, eller at læreren var god til å lese, skulle lese litteratur for dem. Ja. Det skulle gjøre høyt opp i gymnasiet, for de får det ikke med seg. Nei. Hvor skal de få det fra ellers? Ja. Og det gjelder begge målfører, både bokmål og nynorsk. Ja. Hvorfor i stedet for å gi, sånn som de gjør nå, sjetteklassinger, først ungdom og tredje ungdom og tredje ungdom skal skrive særoppgaver og analysere bøker, så skriver de til meg: mammaen min leste for meg da jeg var liten, så derfor skal jeg skrive om dine bøker. Og så har de fått den regla med spørsmål fra læreren som de ikke skjønner selv en gang, og som ikke jeg kan, for jeg kan ikke analysere. Nei. Og så tenker jeg, tenk om de i stedet hadde lest for dem. Det gjør de til og med tredje klasse, så er det stopp. Skulle fortsette å lese voksenlitteratur for dem helt opp i tredje gym, vil de kanskje få med seg. Ja. Og oppleve den rikdommen vi har. Mm. Ja, nei, det er rart det der, den der veldige, at jeg har vært så opptatt av det med å analysere dikt. Jeg hatet det bestandig. Jeg synes det ødelegger dikten. Jeg ødelegger opplevelsen, i stedet for å la den få en total opplevelse. Ja, det plukker jo fra hverandre, som skulle vært en sånn klokke med tannhjul. Jeg har omtrent det samme som herbarum, så jeg greide ikke det heller, for jeg orket ikke å knuse disse blomster og trykker. Nei, nei. I stedet for at vi kunne få kose oss og få vite hva det var greit, og samme litteraturen, at vi får pøse inn, og virkelig få vite litt om andre menneskers tenkemåte. Og, Ja. Nei, det er jeg helt enig i, altså. Ja, du vet, dette kjenner jeg på kroppen, for jeg får brev hver dag. Ja. Hele året. Ja. Om disse særoppgavene. Hvis du skal tenke på brevflommen, er det, altså, hva er det som gir deg mest oppmerksomhet? Er det bøkene eller radiosendingene? Nei, det er nok eller, bøkene. Det er bøkene, ja. Ja. Men det er en kombinasjon, fordi at veldig mange sier vi har hørt på deg i alle år, og nå leser vi bøkene. Ja. Så jeg vil ikke si det er bare bøkene. Nei. Men det er en helhet der, altså. Det blir jo et sånt ledende ja- og nei-spørsmål, men tror du at noe av redningen for barnetimen for de minste kunne være å ikke bare satse på radio, men at de også ga ut bøker, ga ut kassetter, at det, altså, at det var flermedialt? Ja, altså nå har jo min sønn gitt ut meg på kassett. Ja. Tre bøker fra Åtte Ungene, og tre fra Knerten, og en fra Ole Alexander foreløpig. Ja. Og det får jeg veldig respons på, fordi at da skriver de selv.
jeg hører på deg om kvelden. Ja. Og det er ofte ganske store barn som gjør det. Ja. Så der, og det har nok de andre også funnet ut at det er lurt med kassetter. Mm. Nå hadde jeg for eksempel 2 opplesningsperioder i fjernsynet, med Aurora for eksempel. Hadde jeg en, også med Kaos. Mm. Og det var også ganske artig, for da kom ungene og sa, du leste for meg i går. Du leste, og kommer du snart igjen? Men det er de liksom så feige at de tror ikke at det er godt nok fjernsyn. Mm. Men de trenger det der også. Ja, ja. Den der direkte, ikke at jeg sitter og snakker med barn, men at jeg snakker med dem. Ja, ja. Ja. Så hvis det hadde stått til meg, skulle jeg lest masse fjernsyn. Tror du? Ja, for det er jo også et spørsmål om burde vi heller satse alle kreftene på fjernsyn og glemme radio? Å nei, for all del. Nei. Nei, og som voksen, hvis jeg skulle velge, hvis jeg skulle ha et liv som skulle velge radio eller fjernsyn, radio. Hvorfor det egentlig? Fordi at jeg er veldig lite stillesittende av meg. Ja. Ja. Og jeg synes at jeg nyter jo å se på fjernsyn. Ja. Når jeg har valgt selv hva jeg vil ha. Mm. Men jeg synes jo på en måte at man har en følelse av at man, når jeg er sliten nok, så tar du imot det som kommer. Ja. Så tenker jeg, i huleste verden jeg sitter og kaster bort det. Ja. Men det er ikke det at det er så dårlig, men det er veldig mye bra i fjernsyn. Synes jeg. Ja. Flott opplevelse. Ja. Men radio, kan jeg gjøre ting? Ja. Samtidig å høre, og ja, det synes jeg er litt flott. Mm. Men kan man konsentrere seg når man gjør ting mens man hører? Jo, sånne kjøkkenting. Ja. Ja, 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 mer sånn. Jeg kan ikke skrive. Nei. Nei, men da kan jeg ikke ha fjernsyn eller noe, men da må jeg ha stillhet. Jeg må høre setningen i hodet. Ja. Så det kan ikke ha musikk eller noe. Men den bruken av radio, som et godt radioteater kan være, hvor du, sånn som jeg husker når jeg var barn, at jeg satt og tegnet sånne figurer, og skriblet og hørte og var langt inne i det, er det noe du har tro på for fremtiden? Oi, ja. Du tror du vil overleve til tross for videofilmer og betal-TV, bestillings-TV, ja, dataspill. Jeg håper at det aldri skal bli ute av tiden at man kan høre en fortelling. Ja. Enten den er muntlig, eller via radio. Eller. Ja. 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 For det er så mye drømmer. Du kan ikke få med alt. Nei. På fjernsyn. Mm. Og det er jo også det jeg sier, at det er så utrolig liksom at ungene leker videre. Ja. Det de har hørt, men det gjør de jo også sikkert på fjernsyn. De leker jo alt de får. De gjør det. Men de har jo da vye selv, da. Ja, ja. Ja. Og det, ja. Nei, fordi det er jo... Jeg synes det er morsomt. For eksempel hvis jeg hadde hatt knerten på fjernsyn, ja, da ville jeg ikke oppleve det jeg gjør nå. Jeg har jo fått knerter som er så store og tykke. Ja. Det er den ungens knert. Ja. Men jeg har fått den igjen, da. Ja. Men jeg mener, og så mange varianter, helt individuelle. Mm. Jeg har jo bare 3 liggende her, for at de fleste endte på Tusenfryd, og jeg har ikke fått dem pakket ut igjen. Kan jeg få ta et bilde av den? Ja, det er det som er litt morsomt. Er litt morsomt. Du kan se, her er det ganske mange varianter, da. Ja, der har du 3 knerter, da. Men dette er jo bare litt av det som jeg har fått veldig mange. Ja. Og for eksempel, oi! Nei, sånn. Det var bare understellet. Ja, sånn. Han skal ha en spikker. Ja. Han ser ut som en krucifiks. Ja, han gjør faktisk det. men du vet at... hvor er jeg nå da? Jeg har ikke briller. Skal jeg sette den på for deg? Tror jeg sitter og skjønner systemet her. Jeg ser ikke. Det var en der. Nei, det var ikke så greit. Sånn er det. Vet, den der rørende, altså, den fikk jeg for mange, mange år siden. Fra en som sa, jeg er en vanlig tømmerugger. Sier du det? Jeg var ute i skogen, og så syntes jeg at du skulle ha denne her, for den ligner på knerten. Og det synes jeg var så søtt. Så den voksen, altså, som har laget den? Den voksen. Sier du det, ja? Og den lille der. Søtt. Nydelig. Det jeg tenker på med knerten er at i mange lekehyller så ligger den sikkert ved siden av sånne Power Rangers. Og, ja, men de gjør det. Ja. De skriver til meg og sier, ja, at den knerten har vi liksom. Ja. Den har fulgt oss hele tiden, og sammen den står der og der. Og så ligger den sammen med nye leker. Og... Det har ikke noe å si. Nei, det har ikke noe å si, nei. Nei, da, og det må det ikke. Nei. Det ville vært trist. Ja. Så du mener at knerten trives bra sammen med alle de der nye plastikkfigurerne? Ja, ja. Sånn er det sånn. Jeg har noe...
har fått noen sånne kjempelange, da, jeg tror jeg har i kjelleren. Jeg ser det nå. Skrev en ny bok om Knerten. Ja. Som jeg fikk til 70-årsdagen min, for 7 år siden. De skiller på en måte ikke mellom, altså det merker jeg med mine unger også, at de skiller ikke mellom tredukene og de der flotte plastiklekene. Nei da. Det går i et. Og da, altså den boken de hadde skrevet, da var Knerten, han hadde vært i Amerika.